Kjære alle sammen, god morgen og velkommen til Civita-frokost. I dag i form av politisk debatt mellom Astrid Hoem, leder i AUF, og Ola Svenneby, leder i Unge Høyre. Som følge av at koronasituasjonen vedvarer, så blir også denne frokosten avholdt digitalt, uten publikum til stede. Jeg vil også ønske lyttere av NRK P2 velkommen, siden denne debatten sendes i opptak i programmet Debatt i P2. Mitt navn er Erik Løkke, jeg jobber til daglig i Civita, og skal være ordstyrer i dag. Før vi starter, så skal jeg dele noen ord om gjennomføringen av debatten. Vi har delt denne opp i fire temaer. Dette er tema som vi selv har valgt ut, og i motsetning til hvordan de gjør det i USA, så har jeg delt flere av spørsmål med deltakerne. Jeg tror det blir en bedre debatt ved å gjøre det på den måten. De temaene som vi skal innom, det er økonomisk politikk og skatt, velferdsstat, klima og utenrikspolitikk. Og det er det vi skal få tid til i løpet av en time. Og vi skal også få en avslutningskommentar, en avslutningsappell, helt til slutt, hvor begge debattantene får 90 sekunder til å dele sine tanker helt avslutningsvis. Formålet er å bidra til en debatt om hvilke politiske løsninger vi trenger fremover. Og selv om vi ikke har publikum til stede fysisk, så inviterer jeg alle til å dele tanker og ideer på Facebook og andre sosiale medier. Og hvis det kommer opp noen gode innspill eller spørsmål, så kan det være at jeg plukker de opp underveis. Hashtag er som alltid CivitaFrokost. Vel, det var de praktiske opplysningene. Da setter vi i gang. Vi starter med deg, Ola. Vi er jo i en situasjon med korona som preger hele samfunnet. Hvordan vil du si at vi har taklet den situasjonen med korona? Jeg tror jo ikke at man vet det helt sikkert før situasjonen er over, og man kan se tilbake på perioden og slå det fast, for det kommer garantert til å være ting som man ser at var galt, at man tok for hardt i, at man ikke gjorde nok, enten det er både med tanke på smitte eller økonomien. Men hvis man ser på andelen mennesker i Norge som har dødd, hvis man ser på andelen mennesker som har vært i karantene, hvis man ser på hvor lite egentlig økonomien har krympet sammenlignet med alle andre land, eller de fleste andre land i hvert fall, så tror jeg det er en del ting som tyder på at dette har vært håndtert ganske bra. Det er ting man kan helt sikkert finne i ettertid, men summa summarum akkurat nå, så tror jeg det kommer til å være konklusjonen. Astrid, hva er din tanke? Altså, det har vært et ganske kjipt år, men jeg er enig med deg at i Norge så har det summa summarum så langt gått bedre enn i de aller fleste land. Og hvis vi skal være litt ærlige om hva som er bakgrunnen for det, så er jo ikke det smittevernsutstyr eller munnbind, fordi i starten så hadde jo ikke vi noe av det. Det er 70 år med sosialdemokratisk politikk. Fordi når krisen rammet oss, så hadde vi allerede penger vi kunne bruke gjennom et oljefond som sosialdemokratiet hadde vært med på å sette opp. Når folk mistet jobbene sine, så hadde vi en velferdsstat som sto klar. Og når vi allerede har den lave ulikheten og små forskjeller som vi har hatt gjennom mange år, så gjør det at folk har høy tillit til staten, men ikke minst til hverandre. Så jeg tror at dette er ikke noe som på en måte man kunne ha løst hvis man ikke hadde hatt det som bakgrunn. Og så er spørsmålet hva vi skal gjøre når neste krise rammer oss, for det er det en ting vi vet om koronakrisen, så er det at det gir ulikhet på speed. At det er forskjell på oss tre som kan ha hjemmekontor når vi er litt ekstra dårlig, og dem som går i bresjen mot pandemien, om det er i butikk, om det er som vekter, om det er i helsesektoren, at vi må passe på at de ulikhetene ikke sprer seg, og det skjer jo allerede at koronakrisen gjør, for hvis ikke er vi ikke rustet for neste krise. Ola, hva tenker du om veien videre? Det er jo en vaksine, forhåpentligvis vil den fungere godt, men det kommer jo til å være en del ettervirkninger her. Hva tenker du om politikken videre? Nei, jeg tenker at et godt utgangspunkt for enhver krise er at man kan bruke det som en anledning til å gjøre noe med det som var galt før krisen. Og et sånt åpenbart eksempel som koronakrisen for så vidt har vist, er for eksempel hvor avhengig Norge er av oljenæringen, og hvor sårbare vi er for svingninger i oljemarkedet, men også i finansmarkedet. Fordi uavhengig av hva man mener om hvordan dette blir håndtert, og hva som er årsaken til at vi er der vi er i dag, så har den norske staten brukt enormt mye penger. Det er penger som jeg er litt usikker på om den norske staten har fra før av. Allerede før koronakrisen kom, så visste man at de statlige utgiftene vokste for mye, samtidig som inntektene ikke vokste tilsvarende. Man står til og med kanskje i en situasjon hvor inntektene kommer til å falle. Så jeg tror det er en av de største krisene, eller en av de største utfordringene vi kommer til å måtte løse. Fordi alle de tingene Astrid snakket om, enten er eller sosialdemokratisk politikk, eller om det er miljøpolitikk, det avhenger av at vi har en stat som går i pluss, som er bærekraftig, og akkurat nå så er det ganske lite som tyder på det. Ja, vi kan komme litt tilbake til noen av de spørsmålene også etter hvert, men hva tenker du litt overordnet, Astrid, hva er politikken videre? Politikken videre er at vi må gi i hvert fall unge de samme mulighetene som foreldregenerasjonen, for jeg tror at er det
alle kan bli rammet av viruset, men det er noen som blir rammet ekstra hardt av tiltakene rundt korona, så er det dem som er unge i dag. De som opplever at de ikke kommer inn på studiet fordi snittet øker drastisk, for flere skal inn på studiene fordi det er vanskeligere å få jobb, samtidig som det ikke er økt med nok studieplasser. Det er de nyutdannede som opplever at de ikke får seg jobb når de søker, og i tillegg alle studentene som allerede har en presset økonomi, deltidsjobb, blir kanskje permittert, opplever at de ikke har råd til å betale husleie på 7,5 når du får 8000 utbetalt i måneden. Og det jeg er redd for at koronakrisen kan gjøre, er at vi får en generasjonskrise hvis vi ikke gir vår generasjon de samme mulighetene som foreldregenerasjon. Så nå er det viktigste etter korona, det kommer jo til å være å skape arbeidsplasser og kutte klimagassutslipp og alt det vi også måtte ha gjort uansett. Men for å unngå å få en lost generation på en måte, for å si litt amerikansk, så er vi nødt til å sette inn tiltak målrettet mot ungdom og ha en ny generasjonskontrakt etter koronakrisen. Mm. Er du bekymret for ungdommen, Vidar Ola? Ja, jeg er i grunn det. Altså, det er jo mange av de unge, enten er studenter eller de som har vært i rusttiden og så videre, som på en måte har blitt beskyldt for å drive smitten videre og for ikke ta smittetiltakene seriøst og så videre. Og selvfølgelig kan man peke på enkelte russegrupper eller enkelte studiegrupper som ikke tok det seriøst nok. Men det er likevel, som Astrid sier, at i en del situasjoner så er det. Altså, det er ikke unge som har stått i frontlinjen av håndteringen av pandemien, men det er ganske mange unge som har stått i frontlinjen av konsekvensene av den. Sant? Altså, okay, hva er det de første type bedriftene som måtte stenge ned? Jo, det er gjerne sånn treningssentre, restauranter, turistnæringen og så videre. Dette er typisk steder hvor det er veldig mange unge som regel er deltidsansatte, som er deres både vei inn til arbeidslivet, men også en veldig viktig inntekt for dem. Så jeg er også bekymret for min generasjon, eller vår generasjon. Jeg tror ikke jeg er like dystopisk som kanskje jeg opplever at noen på venstresiden er, men jeg også har en bekymring for vår generasjon, uten tvil. Ja, vi kunne diskutert covid-19 veldig lenge, og det kommer helt sikkert til å bli diskutert mye fremover. Men jeg har lyst til å ta litt videre mer generelt om økonomisk politikk, og da gå inn på debatten om skatt. Og la meg starte med deg, Astrid, og spør, hva tenker du om skattenivået i Norge? Er det for høyt, for lavt, akkurat passe, eller hva tenker du? Altså, først og fremst er skattenivået i Norge urettferdig. Altså, folk som kjenner gjennomsnittsinntekter betaler mindre i skatt enn det Norges rikeste gjør, både i prosent, og kanskje hvis man i tillegg liksom har fått slippe å betale skatt på utbytte nå, når man allerede har fått krisepenger. Og da tror jeg at man er nødt til å stramme til mer på toppen. Og det er litt tilbake til det jeg startet å snakke om, at noe av det viktigste vi har i Norge, det er tillit mellom mennesker, og den bygges av lav ulikhet, små forskjeller mellom folk, det at vi kjenner oss igjen i hverandre, at det er tillit til at naboen min betaler skatt, at det er tillit til at kollegaen min ikke ser på skivehjem, men gjør en jobb når de er på jobb. Og hvis den forskjellen hele tiden økes, hvis det skattenivået, inntekt i formue økes, så kommer vi til å stå i en situasjon der også tilliten brytes. Og det mener jeg har vært det viktigste som har fått oss gjennom koronakrisa, og det er det viktigste vi også må gjøre på andre siden, det er å fortsette å bygge ned forskjellene, ikke øke dem, og derfor mener jeg at vi må stramme kraftig til på toppen. Før vi går videre, Tola, når du sier Norges rikeste, så kan jo det være et sånn abstrakt begrepp. Hvem snakker du om? Fordi at de som tjener mest, de betaler jo også mer skatt hvis du ser på inntektssystemet. Når du snakker om de rikeste, hvem snakker du om da? Da snakker jeg om dem som har fått de største skattekuttene fra regjeringen på formuesskatt, de som sitter og eier 200-300 boliger i Oslo her, og bare venter på prisstigning, kanskje ikke leier ut engang, uten at de blir skattet ordentlig. De som arver masse penger, sånn at de lønner seg mer å arve enn å gå på jobb. Det er Norges rikeste folk som går på jobb, og er helsefagarbeider, eller bussjåfør, eller gjør vanlige yrker, som betaler av skatten sin. De skal sitte med mer igjen av inntekten sin i måneden, mens de som har mest fra før, de skal også bidra mer. Mm. Ola, hva tenker du om skattenivået? Ja, altså, jeg er jo en av de høyre som er igjen i partiet, og hvertfall som sier det høyt, som mener at lavere skatter er et selvstendig poeng i seg selv. Men jeg tror det viktigste med skattesystemet nå, det er å sørge for at skattesystemet bidrar til vekst, at det bidrar til en utvikling, og at det bidrar til at Norge AS da, kan få flere bein å stå på. Og jeg tror ikke en skatteregning til, altså, venstresiden snakker alltid om de rikeste, og så snakker jeg om bedriftene, det er på en måte gangen i dette. Jeg tror ikke en skatteregning til veldig mange av de som nå sliter er riktig vei å gå. Og for meg så handler dette om at jeg har lyst til at vi må ha flere bein å stå på, at vi skal ha flere lønnsomme jobber i privat næringsliv, og da er det flere grep som jeg er helt sikker på at man kan gjøre. Ja, veldig kort, hvilke grep tenker du på? Hvis du sier at lavere skatt er et mål i seg selv, hvilke skatter bør det da reduseres? Nei, altså jeg mener at, litt sånn prinsipielt, så mener jeg at man åpenbart burde se på inntektsbeskatningen også, men for bedriftene så tenker jeg at man må ha et skattesystem som gjør at man har muligheten til å konkurrere, og at man har muligheten til å eie norsk, og da kommer jo formuesskatten med en gang. Fordi jeg synes det er et selvstendig poeng at bedrifter er norskeide, fordi jeg tror at under koronakrisen, hvis man snakker om tillit, så tror jeg at de som
eier en bedrift som har barn som går i barnehagen med de som jobber der, som er en del av det samme lokalsamfunnet, gjør at man velger å drive litt lenger, gjør at man har et helt annet forpliktelse til lokalsamfunnet. Og derfor synes jeg det er ganske urettferdig at de er nødt til å betale en skatt som konkurrentene ikke betaler. Oscar Sylte for eksempel er nødt til å betale formuesskatt, mens Coca-Cola slipper, og det synes jeg er grunnleggende urettferdig for de som ønsker å skape noe i Norge. Altså du sier at skattesystemet er først og fremst grunnleggende urettferdig. Hvordan, hvis du skal si noe om hvordan du vil endre det, og jeg skjønner at du ikke kan være konkret nærmest her på øret, men du kan si litt generelt om hva du tenker skattesystemet bør endres, hva vil du si da? Jeg tenker at skattesystemet vårt skal ha to på en måte virkemidler. Det ene er å ha inntekter til staten, og det andre er omfordelingen i samfunnet. Og derfor så sier vi i AUF at noen av de viktigste skattene vi må se på, det er på bolig, det er å eie flere boliger. Det er både viktig fordi vi henter inn inntekter, men ikke minst for å være med på å presse ned priserne i boligmarkedet. Vi vet jo at, som vi snakket om tidligere, at det går også hardest utover oss unge. Mye vanskeligere for meg og Ola å kjøpe leilighet enn det var for foreldregenerasjonen min, og i hvert fall å betale ned etter hvert. Så er det andre at jeg mener at man må gjeninnføre skatt på arv. Og så mener jeg også at man må trykke til mer på formue. Og jeg hører at Ola sier at det er urettferdig at bedriften Norge betaler formueskatt, men jeg synes det var veldig urettferdig når vi sto på midten i denne krisen, og vi gir av fellesskapet sine midler, at staten går inn og tar så stor risiko, så det man egentlig gjør, helt riktig. Men så ender man opp med at man ikke skal skatte på utbytte, for eksempel. Det er helt så rar logikk for meg, at når vi bidrar inn til bedriften, som også de bidrar tilbake til fellesskapet. Det er en del av samfunnskontrakten vår. Og så mener jeg, bare for å legge det helt til slutt, at inntektsskatten til vanlige folk, den må ned. Det skal lønne seg å gå på jobb. Du skal sitte igjen med mer av inntekten din, men vi skal stramme til på toppen, sånn at det blir mer omfordel. Men det synes jeg er en veldig sånn viktig prinsipiell forskjell mellom Astrid og meg, fast dere sier at bedriftene må bidra fordi staten har gått inn og hjulpet dem. Men dette er jo helt galt utgangspunkt. Altså, grunnen til at bedriftene fikk økonomisk hjelp nå, det er fordi de har betalt skatt i 10-20 år. Så utgangspunktet er jo ikke at staten hjelper bedriftene. Utgangspunktet er at Norge AS er helt fundamentalt avhengig av at folk går på jobb i privat næringsliv. Det er det som betaler for at, jeg forstår at vi kan stå her, det som betaler for hele velferdsstaten vår. Så jeg er helt grunnleggende uenig at det er staten som, at bedriftene skylder staten noe. At utgangspunktet her er at det er bedriftene som betaler inn skatt til Norge AS. Og så er jeg helt enig at jeg er enig i mange av de problemene som Astrid skisserer opp. Men hvis man for eksempel tar arveavgift da, altså jeg forstår behovet ved at man synes det er urettferdig å se på de som kanskje arver 100 millioner kroner i fond, og at man skal slippe å betale arveavgift av det. Men sannheten er jo at de aller fleste som betaler arveavgift, hvertfall av en viss sum, det er jo ikke penger stående på en konto. Det er jo en arbeidsplass som folk går til, en jobb folk har. Og jeg tror det fører til at hvis man innfører arveavgift for alle privatpersoner, da, så vil jo det føre til at noen er nødt til å selge, og gjerne da kanskje til utenlandske eiere. Noen er nødt til å si opp folk, eller noen er nødt til å ikke kunne ha det, til å eie det selv. Og da kommer vi tilbake til det jeg snakket litt om i sted. Jeg synes faktisk det er et selvstendig poeng, at det er flest mulig bedrifter og arbeidsplasser som har norsk eide, som har en, liksom en tillit og en forpliktelse over lokalsamfunnet, sånn de drifter inn i også. 45 sekunder før vi går videre til neste tema. Altså, jeg mener samfunnskontrakten i Norge er sånn at man bidrar til fellesskapet, og fellesskapet er med på å avlaste risiko. Nå har fellesskapet, våre skattepenger, har vært med på å avlaste risiko. Da må også man ikke kunne ta ut utbytte i en krisesituasjon og ikke skatte av det. Og så er jeg opptatt av at det viktigste som holder bedrifter i Norge, det er at vi har høy kompetanse, det er at vi har høy tillit mellom folk, og det ser vi også på ganske mange internasjonale rangeringer, at det ikke er snakk om skattenivået, det er snakk om tilbudet vi har her i landet vårt, og når vi ser at ulikheten øker såpass drastisk, ja, så mener jeg at vi også må gjøre noe med skattenivået, ikke bare snakke om hvordan vi skal gjøre det med velferdssystemene våre. Ja, apropos velferdssystemet, jeg tenker at vi skal gå videre til det, og disse tingene henger jo sammen, skatt og velferd. Ola, er velferdsstaten i Norge for omfattende? Ja, det er den. Hva tenker du gjør med det? Nei, men man kan godt ha sånn prinsipielle diskusjoner om hvor stor velferdsstaten skal være. Det passer jo ypperlig inn i Civita. Men poenget er at man vet at man ikke har råd til velferdsstaten. Man vet at inntektene ikke er store nok til å kunne finansiere den i fremtiden. Altså, Unge Høyre vet... Kan man ikke bare øke skatten, da? Nei, Unge Høyre... Ja, men da må du øke den hvert år, da. Sant? Unge Høyre, vi vet jo ikke ganske det. Jeg tror mange på venstresiden vil anse for å være et radikalt program hva gjelder økonomisk bærekraft. Der ble det stort sett kuttet over en lav sko. Egentlig ganske sånn fundamentale endringer i hvert fall sammenlignet med i dag. Da må vi regne på det, hvor mye vi ville spart inn, så er det ca. 130 milliarder kroner. Hvis man ser på enkelte av pensjonsforslagene som ble foreslått nå, så kommer de i 2040 til å være 50 milliarder kroner alene.
Så vi er helt tvingende nødt til å kunne måtte ta noen radikale grep. Jeg tror det kommer til å, at vi kommer til å være i en situasjon hvor man for eksempel må stå på større, må være forberedt på andre typer pensjonsavtaler. Det er allerede, hva skal jeg si, din generasjon pålagt, Astrid og min sin generasjon. Eller at man må ha større grad av egenbetaling, fordi alle framskrivninger viser at vi har faktisk ikke råd til å holde på med det forbruket vi har nå. Så er det to løsninger, da. Det ene er å, at man må stramme inn på det man mener er unødvendig, og den andre løsningen er jo åpenbart å sørge for at man har et skattesystem som gjør at det skapes mest mulig i samfunnet også. Jeg begynte med en gang å føle meg ganske gammel når du sa det med forskjellige generasjoner her. Astrid, er velferdsstaten for omfattende? Nei. Altså, det er alltid ting vi kan diskutere som skal kuttes, så det er jo ytringer også jeg mener at skal kuttes, for jeg mener det er feil velferdstjenester. Men jeg mener at grunnlaget for debatten, og det her er jo Ola er uenig, er at er det å ha en velferdsstat dyrt? Ja. Og det var ikke sånn at Gerhardsen og dem, når de skulle bygge velferdsstaten, hadde masse oljepenger, eller hadde den samme type økonomien som vi har i dag. Men de sa likevel at vi drømmer om et samfunn der folk skal ha like muligheter, der folk skal ha en trygghet i at velferdsstaten stiller opp for det. Og det mener jeg at vi også må kunne tørre å si noe. Og det mener jeg at egentlig hele debatten blir litt rar, da, fordi man snakker alltid om økonomisk bærekraft og liksom velferdsstatens bærekraft, som om det er noe som liksom politikerne skaper på Stortinget. Det er jo folk som går på jobb i Norge hver eneste dag som er velferdsstatens bærekraft. Og det at de går på jobb, det at de har en barnehageplass, det at de har en velferdsstat som stiller opp, det er også det som driver bærekraften i velferdsstaten vår. Og da mener jeg at man heller politisk må si, ja, det koster penger, men det har vi også valgt at det skal gjøre. Og da må man stramme til, for eksempel i toppen, gjøre det mer omfordelende, hente inn mer skattepenger, men ikke drive med sånne usolidariske kutt som regjeringen har gjort de siste snart 8 årene. Jeg er helt enig at det er folk som går på jobb hver dag som driver velferdsstaten. Men det er fortsatt stortingspolitikere som har muligheten til å slå den konkurs. Fordi det er tross alt de som vet at et statsbudsjett som tross alt skal ha større inntekter enn den har utgifter. Og jeg er også enig i at vi skal gjøre alt vi kan for å på en måte bevare det som er det fundamentale i velferdsstaten vår. Den tror jeg det begynner å bli ganske mange år siden da Høyre gikk til krig mot velferdsstaten, for å si det sånn. Men man kommer liksom ikke unna at hvor flott man mener velferdsstaten er, eller hvor bra man mener det er, at man skal se bort fra kostnader, at utgiftene er i ferd med å bli alt for store. Og en ting er at man kan sitte stille i båten nå og si at ja vel, men da må vi bare gjøre litt justeringer. Men da hjelper det jo i hvert fall ikke da man i tillegg kommer med ekstraforslag som kanskje i år koster 3 milliarder. For det er det nå justeringen i pensjon gjør. Dette er kritikk av mitt eget parti også, bare for å understreke det. Men som man vet at i 2040 kommer til å koste 50 milliarder kroner. Jeg er helt enig med Astrid at velferdsstaten er veldig bra. Det er grunnstein i det norske samfunnet. Men det er nettopp derfor vi må gjøre justeringer som gjør at vi faktisk har råd til å betale for den også. Det er jo ganske mange offentlige utredninger også, under sosialdemokratiske regjeringer, som viser at det er ikke samsvar mellom inntekter og utgifter fremover pensjonssystemet. Et eksempel og andre eksempler. Hvordan tenker du å løse de utfordringene? Og så mener jeg at man må gjøre noe med inntektssida, sånn som jeg sa i den forrige runden vi snakket om. Og så mener jeg også at det er ting man kan kutte. Jeg kan godt kutte kontantstøtta i morgen, det har jeg vært fornøyd med. Det er liksom ting man kan gjøre som endring av velferdsstaten. Den skal ikke være akkurat sånn som den er i dag, i fremtiden. Men den prinsipielle forskjellen, som jeg og Ola ikke er enige om, det er hvem som skal betale for at politikerne sliter med inntekt i utgiftssida. For mens liksom høyresida mener at de som har mest fra før, de motiveres av å få enda mer, så skal de som er vanlige folk, de skal motiveres av pisk, liksom få mindre kutt i støtte, ikke få de samme type skattekuttene. Og det mener jeg grunnleggende urettferdig. Og jeg mener også at man politisk må tørre å si, ja, vi skal ha en velferdsstat. Ja, vi skal klare å skaffe inntektene til det. Ja, vi mener at det ikke skal gjøres gjennom å kutte i velferden til vanlige folk. Kan du ikke være litt konkret når du sier at du ville ta ganske radikale grep som er vedtatt i Unge Høyres plattform? Det er jo spørsmål om sykelønn og pensjon, har du nevnt oss videre. Hvor tydelig kan du være på disse usolidariske grepene? Nei, men det er på en måte to forskjellige ting man gjør. En ting er de man fjerner flatt. Det er altså, støtte til HRS, for eksempel. Kontantstøtte. Det er en del sånne små grep, men det er jo ikke der de store summene er. En annen ting er at man for eksempel ser på sykelønnsordningen. Der har man ganske store summer sånn rent konkret. En annen ting er hvis endring i sykelønnsordningen også forhindrer at folk over lengre tid faller, folk som blir sykemeldte, ender opp med å falle ut av arbeidslivet. Så der har man også de hvor man justerer egenbetalingen. En annen ting er hvor man overfører ting fra det offentlige til det private. Trosstøtte, for eksempel. Jeg synes at menighetene helt fint kan betale for aktivitetene sine selv, egentlig. Så det er på en måte de tre områdene. Da. En ting hvor man fjerner
ting flatt, en annen ting hvor man justerer hvor mye man får utbetalt til staten, og det tredje er der man egentlig bare outsourcer til det private, så får de ta seg av det selv. Men ta sykelønnsordningen for eksempel. Det mener jeg er et av poengene der unge er høyere, selv mer på tall enn hva som er realiteten ute i arbeidslivet. For når vi er i koronakrisen som vi er i nå, altså hvis vi ikke hadde hatt en sykelønnsordning, så kunne vi tre, vi kunne holdt oss på hjemmekontor, jobbet som vanlig når vi var litt sår i halsen. Jobber du på Kiwi, kjører du buss, jobber du i helsesektoren, så er det ikke et valg å holde seg hjem, i hvert fall ikke hvis du skal følge rådene til Bent Høie-gjengen, som er helt riktig, fordi at du ikke skal gå på jobb og smitte andre. Altså, sykelønnsordningen handler jo ikke bare om de pengene den koster, den handler om at det sparer samfunnet vårt også mye, gjennom at folk ikke går på jobb, smitter andre, og at det gir en økonomisk trygghet, som gjør at du kanskje er i den jobben, fordi du liker å være vekter. Men hvis du ikke hadde følt det at du hadde en trygghet hvis du ble syk, kanskje du ikke hadde vært i den jobben. Så det er en sånn helhet da, som jeg mener at når man ser seg litt blind på regnarkene, ja, så ser du det kanskje ikke. Men hvis du ser liksom hva som er realiteten i samfunnet, så ville det vært ganske annerledes gjennom også denne koronakrisen, som jeg mener er det største beviset for at vi trenger en sykelønnsordning, hvis folk ikke hadde gått på jobb fordi de var redde for å miste inntekten sin. Jeg tror ikke man skal bruke koronakrisen som en fasit på hvordan man skal drifte norsk økonomisk politikk. Det er klart man slapp å betale formuesskatt under koronakrisen, fordi man mente det var fornuftig. Så jeg tror man skal være litt forsiktig med å sette det som en fasit. Og jeg er helt enig at det er helt åpenbart flere ting og flere økonomiske tiltak eller insentiver som har flere konsekvenser. Det er helt åpen for, og det er helt enig med deg i. Men man kommer altså ikke unna, hvis man diskuterer sykelønn, at sykefraværet i Norge er av Europas høyeste. Det kommer man ikke unna. Men er det et problem? Ja, i hvert fall så lenge. Jeg tror ikke man kan påstå at den norske helse er dårligere enn andre land. Altså, vi er av verdens rikeste land per person. Sånn, hvis man ser på Sverige, da, som er et relativt godt sammenligningsgrunnlag, så har jo de gjort disse justeringene der, og det sosialdemokratiske partiet, altså søsterpartiet Astrid, ønsker jo ikke å ha 100% sykelønn. De ønsker for øvrig heller ikke å innføre formuesskatt, fordi de mener at det har vært så viktig for verdiskapningen i Sverige. Så ja, jeg mener at det er et voksende problem i Norge at alt for mange unge, for eksempel, når de først faller ut av arbeidslivet, ikke kommer seg inn igjen. Det er et stort problem at for mange i Norge ikke står i arbeidslivet, selv om de kanskje ønsker, eller selv om det er kanskje andre årsaker som gjør at de faller ut. Så i en større debatt i hvert fall, helt åpenbart et problem, at ikke nok mennesker står i arbeid. Og så skal ikke jeg stå og liksom vise pekefinger og være moralsk dommer for at man ikke kan stå der. Altså, det er veldig mange som har legitime grunner, og det er som regel andre grunner som ligger bak, og så videre. Men jeg tror ikke man kan si at det norske samfunnet og arbeidslivet i dag er så brutalt at vi skal ha høyere sykefravær, at vi skal ha færre prosentandel som står i arbeid enn man for eksempel har i Sverige og Danmark. Altså, er jo produktiviteten i Norge høyere enn de aller fleste andre land. Og det kommer jo også av at vi ikke går på jobb og smitter andre. Og jeg mener at det er riktig å bruke koronakrisen som et eksempel, for vi skal ha en velferdsstat som gjør at folk har en trygghet om at de kan holde seg hjemme når de er syke. Og jeg tror et av resultatene på andre siden av koronakrisen kommer til å være at folk som kan ha hjemmekontor, har hjemmekontor når de er syke. Det har du ikke mulighet til å gjøre når du jobber på butikk, når du jobber som vekter, når du jobber som bussjåfør, og det er dem som det vil i realiteten gå hardest utover hvis man endrer i sykelønnsordning. Og så tror jeg at man må gjøre mye for å få ned sykefraværet. Det tror jeg Ola er enig i, at målet er alltid et lavest mulig sykefravær. Men til og med Sverige endrer reglene sine nå under koronakrisen, og jeg tror ikke løsningen er å liksom piske folk. Jeg tror løsningen er å se på hva som er rota til at det er høyt sykefravær. For eksempel ny public management i helsesektoren, det man sier at man opplever at man springer fra oppgave til oppgave, det at man ikke har roa til å kunne utføre arbeidsoppgaven, så klart går det utover helsa di. Og det er de tiltakene man må se på før man begynner å snakke om sykelønnsordninger, for det er ikke rota til problemet. Ola, du har jo vært inne på mange forskjellige ting. Hva tenker du om trygdeytelsene i Norge? Bør man gjøre noe med de? Trygdeytelsene, altså som i sosialbudsjettet? Ja, som i arbeidsavklaringspenger, uføretrygd, den type ting. Ja, jeg tror i hvert fall politikere hele tiden bare klarer hvilke insentiver man legger til grunn. Og det er veldig mange politikere som liker å stå at det skal alltid lønne seg å jobbe. Vel, da fordrer det at man faktisk følger opp det da. Hvis ikke, så burde man slutte å si det. Men det er klart at det er en veldig sånn vanskelig debatt. Det viktigste sånn overordnede poenget for min del er å sørge for at på den ene siden, de som oppriktige, eller de som er syke, eller de som har andre grunner til å ikke kan stå i arbeid, får den hjelpen de trenger, samtidig som vi må gjøre det vi kan for at ikke folk automatisk blir unge uføre, eller at det automatisk faller helt ut av arbeidslivet. Og det største problemet akkurat nå, særlig for denne generasjonen som Astrid er en del av, og som du ikke er så langt unna, det er jo at veldig mange unge som
faller litt ut av arbeidslivet, faller for fort, eller faller helt ut, og da blir værende der i over lengre år. Så jeg er i grunnen egentlig ikke så opptatt av å liksom peke på én ordning eller én utbetaling. Det viktigste er det overordnede prinsippet. Hvordan sørger vi for at flest, eller de som trenger hjelp, får den hjelpen, samtidig som vi ikke lager systemer som gjør at folk blir alt for lenge værende utenfor arbeidslivet og blir enten langtidsledige eller unge ufør, for eksempel. Det har jo lenge vært en sosialdemokratisk mantra at det skal lønne seg å jobbe. Betyr ikke det at det må lønne seg mindre ikke å jobbe, da? Det er klart at det skal lønne seg å jobbe, men det skal også ha en trygghet den dagen du opplever at det ikke går å gå på jobb lenger. Men så var det til spørsmålet stilt Ola. Nå skal jeg si en ting jeg har lyst til å kutte i, og det er arbeidsavklaringspengene. Og det er fordi at jeg mener at for det første så gjør det at du ikke får folk inn i riktige ytelser. For det å gå på arbeidsavklaringspenger over ganske mange år, når du kanskje egentlig skulle inn i andre trygdeordninger fordi du ikke kommer til å komme tilbake i jobb, det mener jeg liksom en liksom hvilepute for staten, at man holder folk der. Og det andre er at man kunne ha brukt pengene mer nytte, da. For jeg er jo også bekymret, spesielt for unge, og også nå etter korona, som havner utenfor arbeidslivet, fordi vi vet at ledigheten ofte klamrer seg fast i oss unge, da. Man blir langtidsledig. Og det kan være mange grunner til det. Det at du er ung i arbeidslivet, ikke har like mye erfaring, andre ting. Men derfor så sier vi i AUF at vi ønsker å kutte i arbeidsavklaringspengene for å bruke det inn i et eget NAV ung. For det som er med oss unge, er at ofte er problemene sammensatt, da. Det er det at du ikke har en jobb å gå til, og så i tillegg sliter du kanskje med bolig. Det kan være psykiske problemer. Og nå står man og ser på de problemene på hvert sitt felt, i stedet for at man samler det i et kompetansemiljø, som ser at ok, vi kan hjelpe deg både med bolig, man kan hjelpe deg med å få inn jobb, man kan hjelpe med det du sliter med psykisk uhelse, og at man må se litt mer sånn i en del av ordningene våre. Men det skal lønne seg å gå på jobb, for å svare på spørsmålet om innledningsvis, men det skal også være en trygghet på at den dagen du ikke makter, så skal velferdsstaten stille opp for deg, sånn som du har stilt opp for velferdsstaten gjennom mange år i arbeidslivet. Vi går videre til neste tema, som er klima. Og Astrid, det har vært mye snakk om internasjonalt USA, EU, om denne Green New Deal, og nå har jo også regjeringen lagt frem klimaplan. Men for å starte med denne Green New Deal, som man kan legge nesten hva som helst inni, hva tenker du rent overordnet? Trenger man en sånn grønn ny økonomisk plan? Ja, jeg tror det. Og jeg tror at noe av det viktigste vi må se på er egentlig hva vi verdsetter i økonomien vår. Og jeg sier ikke at vi ikke skal fortsette på en måte å ha økonomisk vekst, men vi er nødt til å se på forbruket vårt. Altså forbruket i Norge har bare økt siden 1970-tallet, samtidig som lykkefølelsen vår har gått motsatt vei. Men vi må se på hvor mye vi får bruke og prøve å gå inn i en mer sirkulær økonomi, der man fortsatt kan ha en økning i inntekter til staten, en økning i inntekter til bedriften, men der du ikke får bruke like mye og bruke kast, men det går inn i et sirkulær system. Og så mener jeg at en Green New Deal da, i Norge, det må bety rettferdig omstilling. Både det at du klarer å kutte klimagassutslipp, men også holde folk i jobb. For det jeg er mest bekymret for, det at vi på veien til å løse klimakrisen for en ulikhetskrise, eller ikke klarer å løse klimakrisen, i hvert fall for en ulikhetskrise, fordi at man ikke har klart å omstille de arbeidsplassene som vi vet kommer til å forsvinne, at vi ikke har klart å gi trygghet til dem som har løst tilknytning til arbeidslivet. Så i en norsk kontekst så er det rettferdig omstilling jeg har troet på at skal klare å få oss gjennom denne krisen, fordi klimakrisen, det er ikke en sprint, vi skal ikke holde på med det i ett eller to år, det er et maraton vi skal holde på med i ganske mange år, og da må man nødt til å gjøre det rettferdig, hvis ikke vil Norge bo i et ganske annet samfunn. Ola, hva tenker du om konseptet Green New Deal er noe vi trenger? Jeg tror det kommer litt an på hva man definerer som Green New Deal, og det kan at jeg har vært litt mye på seminarer i Unge Høyre, men med en gang jeg hører sånn statlige femårsplaner og sånn, så får jeg litt sånne assosiasjoner til Stalins industrialisering av Sovjetunionen, uten å beskylde Astrid for å være det, altså. Så jeg tror det kommer helt an på hva man legger i det. Altså, jeg er helt enig at man skal finne skattesystemer og skatteordninger og insentiver for å sørge for at det skal lønne seg å velge grønt, for å lønne seg å lage grønne arbeidsplasser. Altså, man snakker mye om leterefusjonsordningen og oljeskatteregime, og så peker man på det og sier at det må endres, og det kan godt hende at det skal, men jeg mener at man må se på sånne løsninger for eksempel enten vindkraft eller vannkraft eller havvind eller hva noe enn man mener at man kan leve av. Det jeg er skeptisk til, det er at man skal peke på næring fra statens sitt hold og si at den skal vi leve av. Fordi staten kan gjøre veldig mye, men den kan ikke bestemme hva bedrifter eller internasjonalt finansnæring eller hva den måtte være kommer til å etterspørre. Det er jeg veldig skeptisk til. Så jeg er helt tilhenger av at man skal ha økonomiske insentiver, at man skal sørge for å ha tilskuddsordninger, drive med forskning, innovasjon og så videre. Men å peke på næringen og si den skal vi leve av, dette kommer til å funke, det er ikke tilhenger av at staten skal gjøre. Og det er litt sånne assosiasjoner jeg får av Green New Deal. Astrid, regjeringen har lagt frem klimaplan 2021-2030, hvor de lover å kutte ganske mye. Hva tenker du om den planen? At den fortsatt ikke er ambisiøs nok.
Altså, hva er det man ligger på 45% kutt som mål? Altså, det er, da er allerede målene feil, da. Så tiltakene kan jo umulig nå oppnå målet er for lavt. Jeg er stolt av at i AUF så har Arbeiderpartiet AUF landet at målet vårt er å kutte 55%. Og så tror jeg at de neste årene, de kommer til å være avgjørende for hvordan vi klarer oss gjennom klimakrisen. Og det jeg er litt opptatt av å si, det er at klimakrisen, det handler jo om det aller viktigste, kutte klimagassutslipp. Men det handler også om å holde folk i jobb her i Norge. Og noe av det som bekymrer meg mest i oljedebatten, som Ola var litt inne på, det er jo at, man ikke ser, at man ikke diskuterer nok at hvis vi ikke starter omstillingen nå, så er det dem det kommer til å ramme aller hardest, dem som i dag jobber i oljeindustrien, som vi kommer til å trenge i fremtiden. Fordi de sitter på en unik kompetanse, som vi kommer til å bruke inn i en ny grønn industri også. Men hvis den omstillingen ikke starter nå, så havner vi økonomisk i bakleksa, for resten av Europa omstiller seg jo. Og da blir det litt sånn at vi er de siste som skal selge olje og gass, mens resten av verden allerede har omstillet seg. Mm. Ola, hva tenker du om regjeringens klimaplan? Ja, altså, jeg synes det er veldig rart. Jeg var litt på Facebook i går, og jeg sa at hovedkritikken fra AUF var at den er ikke ambisiøs nok. Vi vil kutte 55%. Vel, jeg kan også vete at jeg ønsker å kutte 55%. Det er på en måte ikke poenget. Dette synes jeg egentlig er et ganske godt eksempel på klimadebatten, sånn den var egentlig fra 2000 til 2013. Det var om å gjøre å være mest offensiv i prosent. Men når det kom til tiltakene, så skortet det en god del. Jeg mener at det er grunnleggende bra, og grunnleggende, hva skal jeg kalle det, demokratisk, at man peker ut en retning. For det er som Astrid sier at klimapolitikken kommer til å påvirke oss i veldig lang tid. Så at man peker ut en retning og sier dette er veien vi skal gå, dette er hvordan vi skal kutte utslipp, det mener jeg egentlig er fornuftig. Og det er jo langt mer enn det noen annen regjering på noe som helst tidspunkt har gjort. Og så er jeg helt enig med Astrid at vi skal ha omstilling. Jeg tror vi bare er uenige om at den omstillingen er i gang. Altså, i norske NHO sine bedrifter, de har kuttet 30, innlandsbedrifter har kuttet 30% i sine CO2-utslipp siden 1990. Per person så er jo utslippene i Norge tilbake på 1990-nivå. Så den omstillingen er jo faktisk i gang, og man må jo være til å prise seg lykkelig at man har hatt en regjering de siste 7 årene, som også stort sett hvert eneste år har kuttet utslippene også. Ja. Hva tenker du om tiltakene da, som regjeringen presenterer, og hvilke tiltak tenker du vi trenger? Altså, jeg må bare svare kort på den kritikken til Ola om mål, for hvis målet du setter er for lavt allerede, da, altså, du skal jo klare å nå målene. Vi jo har en plan for å nå 55% kutt i klimagassutslipp, men når man starter allerede lavere, så kommer man jo også til å ende lavere. Så jeg er uenig i målet, men jeg er også uenig i at man ikke tør å ta ordentlig tak i oljenæringen. Og dere mener at vår ungdomsgenerasjon, og jeg skulle gjerne sett at unge Høyre også var enda mer tydelig overfor sitt moderparti på det, er nødt til å si tydelig fra at vi er nødt til å begynne å fase ut oljenæringen, fordi vi skal inn i en grønn fornybar samfunn fremtid. Og det handler ikke, som jeg sa innledningsvis i sted, det handler ikke bare om at vi skal kutte klimagassutslipp, det handler også om å sørge for at Norge økonomisk skal komme seg gjennom det som kommer til å bli en klimaomstilling i hele verden. Og så synes jeg det er litt interessant, fordi en av mine største kritikker er at jeg mener at regjeringen ikke har nok aktiv næringspolitikk til å klare den grønne omstillingen. For det jeg er enig med deg er at i bedriften så skjer det mye omstilling i dag. Mange har allerede startet fordi at man ser at det økonomisk lønner seg, og ikke driver med overflatebehandling av offshore-installasjoner, men kanskje av vindmølleinstallasjoner i stedet for. Så i leverandørindustrien har man startet denne omstillingen. Men problemet er når du ikke fører en aktiv eierskap og næringslivspolitikk, da, og heller sprer jevnt utover, som regjeringen har drevet med, så mener jeg at du skal kunne si ok, ikke akkurat det her skal vi satse på, men den retningen skal vi. Det her er det vi skal drive med fremover, og det skal være grønt, og det skal være tydeligere. Men hva gjør det hvis den retningen ikke funker? Altså, dette er jo liksom, dette var jo hoved, altså, noen ganger da, av AUF for så vidt også, Rødt har jo tatt på seg Gerhardsens klær, og det er jo litt rart for oss som har lest en historiebok, men uansett, så ser man liksom tilbake til sånn svunnen tid fra 50- og 60-tallet, og viser til liksom stålverk på Vestlandet og Årdal og så videre, og peker at liksom, her viste staten en retning, og her funket det. Eller liksom sier at, ja, vi tok aktiv eierskap rundt olja da vi fant olja i 1969, men med all respekt til melder, man trengte ikke å være et geni i 1969 for å skjønne at oljen kommer til å bli etterspurt. Det har altså de siste 70 årene vært verdens mest etterspurte råvare. Selvfølgelig kommer vi til å tjene penger på det. Den samme politikken var jo den som førte stort sett de fleste vesteuropeiske land i en dyp krise på 1970-tallet. Så jeg er helt enig at altså, blind hørne kan også finne korn. Det kan hende at det funker å peke ut en retning. Men hva gjør vi hvis det ikke gjør det? Jo, da har jo staten lagt alle sine egg i en kurv. Jeg mener at jeg også får en aktiv næringspolitikk, men jeg tror når jeg diskuterer aktiv næringspolitikk, så mener jeg okay, økonomiske insentiver som for så vidt er ganske like uavhengig av hvilken næring det er. Og så kan man gjøre noen tilpassninger der man ønsker av klimaårsaker
å få opp en næring, for eksempel tilskudd til verdens største havvindpark. Men det jeg synes er den viktigste kritikken av din politikk, er at du legger alle egg i en kurv, og så sier du den retningen skal vi, uten å ha noe som helst garanti, eller noe som helst forsikring om at det verken er klima, lurt et klimaperspektiv, og i hvert fall ikke om det faktisk er økonomisk lønnsomt. Altså, du trenger kanskje ikke å være geni for å skjønne at oljenæringen skal være lønnsom, men jeg synes det er ganske å være et geni og skjønne at det å bygge en fabrikk i grisgrendte strøk i Sunndalen i Norge skal være lønnsomt også 60 år etterpå. Men det historietimen, det jeg er opptatt av nå, er jo at vi skal bygge en industri som også er bærekraftig for fremtiden. Og der gjør den aller viktigste jobben, den gjøres i industrien. Men hvis staten litt passivt skal spre ut insentivordninger, og jeg sier ikke at vi skal si sånn, det vi skal drive med i Norge, det er aluminium eller det er silisium alene, men det skal være grønt. Det er retningen man kan si helt tydelig. Eller man kan si det skal være rundt omkring i hele landet vårt. Og man kan også peke ut noen områder der vi vet at vi har fortrinn. Fiskenæringen for eksempel. Og satse ekstra stort på det. Og ikke spre ut sånn som jeg mener regjeringen gjør. Og ikke drive en aktiv næringspolitikk. Og en aktiv næringspolitikk, det handler jo ikke bare om sånn som du litt sånn retorisk sier, da, at man peker på en næring. Nei, det handler om å faktisk være med på å ta en større del av risikoen som bedriften utsatser for. Men dette er jo, men Astrid får jo alt hun peker på av dagens høyreregjering. Altså når man sier at vi skal peke på fiskerinæringen, ja, da har man strategier og man har et mål hvor mye man skal eksportere. Og så sier man at ja, man skal peke ut grønt. Ja, det er derfor det er CO2-avgift. Sant? For å faktisk gjøre det dyrere for de som ikke er så klimavennlige eller miljøvennlige, samtidig som man gir dem et insentiv for å omstille seg. Altså det aller meste av dette blir gjort. Det aller meste av det fungerer. Altså, Høyre kaster jo alt for mye penger, kaster jo penger etter diverse grønne fond som skal drive med omstilling og så videre. Så den politikken er jo der allerede. Så jeg tror at det viktigste vi gjør nå er å fortsette med å gjøre det enda litt dyrere å forurense. Vi gjør det enda litt miljøvennlig, eller litt lettere å velge miljøvennlig, og sørge for at man har et skattesystem og en innretning som gjør det lønnsomt å skape en industri. Fordi man snakker om, liksom, igjen litt tilbake den der sosialdemokratiske, at man ser så positivt på fortiden. Ja, det er veldig mye som er bra med Norge. Men Norge har ikke en Volvo. Sant? Norge har heller ingen Spotify, eller en Skype, eller mange av de viktigste nye næringene som kommer nå, og som faktisk er grønne. Og Norge er jo det eneste nordiske, hvertfall skandinaviske landet, som ikke har klart med å liksom ta sin del av den nye digitale økonomien. Jeg tror det åpenbart har med skattesystemet å gjøre, fordi vi er ikke noe dummere i Norge enn vi er i Sverige. Så ja, jeg mener at det er litt kritikkpunkter av den sosialdemokratiske dømmen også. 40 sekunder før vi går videre til siste semester. Men det er jo spørsmålet man mener da, og Ola mener, fordi hvis du vil ha Spotify, hvis du vil ha den type teknologibedrifter, at du mener at vi skal ha et skattesystem som ligner på det for eksempel Irland har, som ligner på de systemene der man egentlig ikke har kontorer i noen andre land, eller skaper arbeidsplasser i de landene, fordi at man setter seg ned i det som er Europas skatteparadis. Og da er jeg mer opptatt av at vi skal ha industri i Norge som skaper arbeidsplasser her. Og da er ikke jeg villig til å endre på skattereglene våre, sånn at vi skal være tilpasset mer i det som er Europas skatteparadis. Det mener jeg er feil politikk. Da skal vi bygge en annen type industri. Da går vi videre til siste tema, som er utenrikspolitikk, og som sikkert de aller fleste har fått med seg, så har det jo skjedd ting i USA den siste tiden. Egentlig har det skjedd veldig mye de siste 4 årene med Donald Trump som president. Ola, hva tenker du om situasjonen i USA og hvordan det påvirker Norge? Ja, nei, jeg vet ikke. Altså, om situasjonen i USA, om stormingen av kongressen, synes jeg er helt sånn meningsløst å uttale meg om, fordi jeg vet ikke helt om jeg klarer å liksom, hva skal jeg si, samle meg helt. Men jeg mener jo at det er... Altså, nei, men det faktum at du ser en tiltagende og verre situasjon på selve demokrati i USA, ja. Hvor viktig USA er som partner for Norge. Og det, for Norges del isolert, så synes jeg dette er ganske, ganske skummelt, egentlig. Og det er klart at det er veldig mye man kan kritisere USA for. Og det gjør jo de som er enda lenger til venstre faster i særlig hyppig. En kommentar i Dagbladet fra Manifest her en dag, for eksempel, som mente at USA ikke var et fungerende demokrati, og så videre. Og mange av de kritikkpunktene kan man være enig i. Det jeg tror man vanskelig kommer unna er hvor, altså uansett hva man mener om USA, hvor viktig det har vært for Vesten og vårt levesett og vårt demokrati og ytringsfrihet og pressfrihet og så videre, har vært å peke på og se at det funker, altså også for store land, for kinesere som kjemper for sin frihet og for demokrati, så tror jeg det har vært viktig å liksom kunne se til USA. Og så er det også et kulturelt perspektiv, hvor mye amerikanisert vi er. Det er et sikkerhetspolitisk samarbeid som er enormt viktig. Så jeg synes dette er ganske, ganske skummelt. Jeg
Det er mange som har spådd Amerikas undergang veldig mange ganger. Det er ikke sikkert at Amerika går under, er nok heller tvilsomt, men at de blir mer opptatt av sin indre anliggende. Det tror jeg definitivt. Så jeg mener at det gjør at Norge er nødt til å... Altså hadde vært opp til meg, så er jo stormingen av kongressen et godt nok argument i seg selv til å gå inn i EU, men det er jo en litt annen. Ja, vi kan komme inn på den også, men jeg tenkte også spørre i samme spørsmål. Altså, hva tenker du om situasjonen i USA og hvordan det påvirker Norge sikkerhetspolitisk? Altså, jeg tenker for det første at det er helt forferdelig, først og fremst for folk som bor i USA, at man har det som i realiteten et kuppforsøk mot et demokratisk bygg. Altså, de følelsene man må sitte med som vanlige borgere i USA de siste dagene, det må ha vært helt forferdelig. Og så er jeg litt sånn opptatt av hva er det egentlig vi i Norge da, og så er det alltid litt sånn en uke etterpå, hva er det vi kan lære av det? Men det som er bekymret meg er jo at Donald Trump gjennom 4 år, for det er ikke resultatet av en tweet eller liksom en tale, det er resultatet av 4 år med å skape et også demskjellig befolkning i USA. Og så får du som et resultat når du har nøret opp under det hatet såpass lenge, at folk er villige til å storme kongressen fordi at de mener at valget har blitt stjert. Men før det her da, før Donald Trump begynte liksom å være politiker i hele tatt og var en artig fyr på Sex and City som man ikke trodde var så farlig på en måte, så har man jo allerede bygd opp forskjellene i USA i en så stor grad at folk ikke kjenner seg igjen i hverandre. At man bor i forskjellige nabolag, man har helt forskjellige virkelighetsoppfattelser, man går i forskjellige skoler, man kjenner seg ikke igjen i hverandre. Og skal du ha det grunnlaget for å skape et også dem, så må du først ha den forskjellen i befolkningen som gjør at du ikke har tillit til hverandre. Så først så kommer tilliten som blir brutt, så kommer ordene, og så kommer handlingene. Og de som sier at USA er ganske annerledes enn Norge, det er jeg enig i. Men det er ikke sånn at vi lever i et liksom, demokratisk, fredelig hjørne, bare fordi det er sånn. Det er også fordi vi politisk har jobbet for det mange år, og må fortsette politisk jobbe for det. Og når du spør om hva har det sikkerhetspolitisk for Norge å si, det er klart det har mye å si. Det er klart det er mye å si at land som er mer autoritær, nå viser til hva som har skjedd i USA, når vi skal komme tilbake og si liksom, at vi ønsker at man skal bygge ut demokrati. Men rent for NATO-samarbeid, for eksempel, så mener jeg at Norge har et samarbeid med USA, ikke med Donald Trump, og at jeg håper at det blir et roligere samarbeid de neste 4 årene, og at jeg håper virkelig at den nye presidenten klarer å bygge ned de grunnleggende forskjellene, for hvis ikke vil du alltid ha den samme muligheten som Donald Trump har hatt de siste årene til å skape det også demskjellet som fører fra ord til handling. Mm. Hva tenker du, Ola, om Norge og tilknytningen til NATO og sikkerhetspolitisk? Noen har jo også ment at Norge har knyttet seg for nært opp til USA de siste årene. Hva er dine tanker? Ja, altså det tror jeg er veldig lett å si at hvis man ikke liker USA, enten som institusjon eller som land eller som idé eller hva som helst, så er det veldig lett å si at Norge har knyttet seg for nært USA. For de av oss som liker USA, hva skal jeg si, som en ideologisk idé, men som er helt enig i mange av de problemene som Astrid skisserer, så er ikke jeg enig i det. Jeg tror ikke nordmenn flest går og tenker at shit, så nære vi er USA på en måte. Og jeg er i grunn glad for at norske politikere har inngått allianser som har sørget for at vi har, nummer en, stått på riktig siden av historien det forrige århundre i hvert fall, men to, sørget for din og min sikkerhet. Det mener jeg grunnleggende riktig. Og det er jo ikke bare på en måte sikkerhetssamarbeidet som gjør at det blir nært knyttet til USA. Det er jo altså, kulturutveksling av filmer, musikk og så videre. Så det er jo litt mer å si at dette er politikerne sin skyld. Det er klart, etter murens fall så var jo USA den nærmeste kulturelle allierte også på et vis, og du hadde ikke så mange andre alternativer for å si det sånn. Så jeg våkner ikke opp om morgenen og tenker at shit, jeg er for nært knyttet til USA i hvert fall, men det kan at jeg våkner opp om morgenen og tenker Donald Trump, hold kjeft på en måte. Men det, jeg tror man skal skille litt mellom de to tingene, som Astrid også sa. Astrid. Og så tenker jeg det er viktig da, at uavhengig av det som har skjedd i USA de siste dagene, som vi kommer til å diskutere i mange år frem, vi vet ikke helt hva ettervirkningene er, vi vet ikke om det er starten eller slutten heller, så mener jeg at Norge må kunne stille strenge krav til kameratene vi gjør til fremmede. Vi må også stille strenge krav i NATO enn vi har gjort, for selv om AUF er for et norsk NATO-medlemskap, så mener jeg at det også innebærer å stille et tydelig krav. Og det mener jeg at både Norge, USA og flere av medlemmene i NATO har sviktet gjort. For eksempel når Tyrkia som NATO-medlem kan bedrive grove menneskerettighetsbrudd, når Polen kan skrenke inn på kvinners rettigheter uten at det får noe særlig mer kritikk fra kamerater, eller når Viktor Orbán kan gå inn i valgprosessene på den måten. Da. Så jeg mener at hvis NATO skal i fremtiden være en like relevant organisasjon, så må man også tørre å kritisere mer internt og si fra tydeligere. For hvis man ikke sier fra til venner, så står man litt vanskelig i det. Tenker du at NATO burde kaste ut Tyrkia og eventuelt andre land som ikke respekterer menneskerettighetene godt nok? Jeg tror i hvert fall at man skal starte med å
si det, at det er en av mulighetene. At Tyrkia kan bli kastet ut av NATO hvis dere ikke følger grunnleggende demokratiske rettigheter. For jeg mener jo at en av de grunnleggende pilarene i NATO da, det er jo at det er demokratiske land som står sammen, fordi at vi mener at det er en viktig verdi, at vi kan være med på å forsvare oss selv, uavhengig av størrelse på land. Og hvis du da står i en situasjon der noen av dem som er med i medlemskapet ikke oppfører seg innenfor de spillereglene, hvordan skal vi kunne si til Kina og resten av verden sånn, nei, men se på oss, vi har demokrati, vi gjør det så riktig, samtidig som vi liksom sitter og godkjenner stempel på Tyrkia. Så om det riktige at de skal kaste ut i morgen, det vet jeg ikke. Men at det riktige at man i hvert fall si at det er en mulighet, hvis man ikke følger de felles spillereglene i NATO, som vi er enige om, så skal det være en mulighet. Hva tenker du, Ola? Nei, altså det jeg synes er, NATO er på en måte to ting. Det ene er at det er et veldig sånn fornuftig sikkerhetssamarbeid. Det er liksom, hvis du summerer opp antallet dollar de NATO-allierte bruker på forsvar til sammen og sikkerhet, så når jo liksom land nummer to eller land nummer to opp til ankelen. Men jeg er også egentlig litt enig med Astrid at NATO er jo litt sånn et ideologisk prosjekt på en måte. Det var jo liksom de vestlige demokratiene med ytringsfrihet og pressefrihet og så videre, som valgte å stå sammen, ikke bare i forsvar for landet sitt, men også for ideene sine. Så de er også bekymret for utviklingen i en del av NATO-land, og i Tyrkia spesielt da, hva gjelder sånn sikkerhetspolitisk. Nå kan det jo kanskje se ut som at de er feil med å kaste ut seg selv, det er jo en annen sak. Spørsmålet er jo litt også, er NATO et forum hvor man skal diskutere for eksempel homofiles eller kvinnes rettigheter? Det er litt mer inngangen for min del. Jeg er helt enig at vi skal kritisere Polen. Jeg skulle helst sett at det var et EU-land som kritiserte et annet EU-land. Jeg er helt enig at vi skal stille krav til Tyrkia og så videre. Men ja, det er veldig mange da, som, eller en del på venstresiden, altså gjerne til venstre for Astrid, som mener at det er liksom riktig å stå og skrike med megafon og skru av et hvert samarbeid. Det tror ikke jeg funker. Hvis man ser på Tyrkia, da, som et eksempel, da Tyrkia hadde liksom mest demokratisk vekst, mest liksom fremtidshåp, var jo nettopp da man holdt døren på gløtt for at det skulle bli en del av EU. Så mener jeg ikke at de skal bli det, men det er bare et eksempel på at diplomati kan også fungere på det. Ja, ta den utfordringen for Ola, som han nevnte et par ganger. Norge burde bli medlem av EU. Hva tenker du om Norges forhold til Europa, Astrid? Jeg tenker at vi skal være medlem i EØS, men at vi ikke skal være medlem i EU. Og her vet jeg at jeg og Ola er uenige, men jeg mener også at det er feil tidspunkt å skulle begynne å bruke tiden vår på å diskutere om vi skal gå inn i EU eller ikke. Vi har et EØS-samarbeid som kjenner oss godt. Det er en splittende, vanskelig debatt. Og akkurat nå så er jeg også mest opptatt av at vi skal hegne om denne EØS-avtalen, for jeg mener at den er så viktig for norsk industri, for norske arbeidsplasser. Og så skal vi stille knallharde krav inn i den. For den mener jeg at vi har mer å gå på i Norge. At vi har direktiver som ikke passer til norsk virkelighet. Vikarbyrådirektivet til eksempel passer ganske godt i de fleste land i Europa som ikke har like sterke arbeiderrettigheter som vi har i Norge. Passer ikke like bra i Norge. Og da må vi jobbe opp mot Europa på to spor. Det ene er at vi må være tidligere ut, må si fra, det her er den norske konteksten. Vi bruker for lite tid på å faktisk si sånn, det her direktivet kommer ikke til å passe inn i Norge, og for avhengig av at landet rundt oss også er hjemme på å spille inn det samme. Det andre er at vi også må vite mer hva handlingsrommet i EØS-avtalen er. Så bare for sånn kort, jeg er mot norsk EU-medlemskap, det er UEFA, men for et norsk EØS-medlemskap. Det er feil tidspunkt å diskutere EU nå, Ola. Nei, jeg ville jo egentlig tenkt når folk sitter og ser på TV og føler at Amerika faller sammen, og at det er opptøyer i USA, at da ville nøyaktig tidspunktet vært korrekt. Jeg mener jo i grunn av at hvert tidspunkt er riktig. Og det er fordi at, ok, hva er det som er de største utfordringene da? Fordi man kan godt ha liksom ideologiske eller historiske argumenter for hvorfor den europeiske unionen er riktig. Men for min del så er det et ganske enkelt resonemang, og det er at, ok, hva mener jeg er de største utfordringene de kommende årene? Jo, det er klima. Det er for eksempel innvandring av asylstrøm. Hva gjør man med det? Det er internasjonalt samarbeid generelt. Det er trusselen fra autoritære regimer som særlig Kina. Og så kan man stille seg selv spørsmålet, er Norge tjent med at Europa samarbeider, eller er man tjent med at de ikke samarbeider? For jeg synes en del, og for meg er svaret åpenbart selvfølgelig, og da bør vi også inn. For jeg synes det er en del som er EU-motstandere som slipper litt for lett unna ved å si at ja, men det er bra at EU samarbeider, veldig mye av det de gjør er bra, det er bra at det har blitt fred, men vi skal ikke være en del av det. Det synes jeg er veldig sånn usolidarisk. Jeg mener at hvis man er mot norsk EU-medlemskap, så burde man stilles litt hardere til veggs. Ok, hvordan tror man Europa ville sett ut uten den europeiske union? Ja, det er et godt spørsmål. Hvordan hadde Europa sett ut uten EU? Hadde det vært en god idé å bryte opp EU? Det er jo veldig vanskelig å drive sånn kontrafaktisk historiefortelling. Ja, det hadde vært en interessant debatt. Hvordan hadde Europa? Men jeg tenker at det er relevant da, for det samarbeidet som skjer i Europa. Ja, det er veldig vanskelig å si. Og jeg
mener også at vi skal ha mer internasjonalt samarbeid, ikke mindre. Der tror jeg Ola er enig i hvilken vei vi ønsker oss, men vi er uenige om virkemidlene. Jeg mener ikke at det er riktig av Norge å gå inn i EU, for at jeg mener at vi har en EØS-avtale som har tjent oss godt. Jeg mener det er også det vi får utenfor EØS-avtalen er viktig. Og så er jeg også grunnleggende uenig i mye av markedstankegangen i EU. Det er en del av kritikken min for at jeg ikke ønsker å gå inn i EU. At jeg mener at den markedstankegangen, og her er Ola helt sikkert uenig med meg. Det er greit, fordi jeg er for du unge Høyre. Her skal vi også være uenige. Men grunnen til at jeg sier at jeg mener at det ikke er riktig tidspunkt, er fordi at jeg også mener at vi nå er nødt til å hegne om den EØS-avtalen som har kjent oss godt, finne ut hva som er handlingsrommet der, finne ut hvilke muligheter vi har for at den også passer enda bedre til norske forhold, fordi at en del av de direktivene som kommer til Norge, som vi aldri har lagt ned veto mot, det viser også at vi ikke helt får det til innenfor norske forhold alltid. Mm. Før vi går videre til avslutningsappellet neste, så vil jeg bare spørre om den avtalen som britene har fått til. Det er jo mange som er EU-motstander som tenker at vi burde undersøke lignende muligheter. Hva tenker du om det? 45 sekunder. Ja, altså jeg skal være ærlig på at jeg har ikke lest hele den avtalen, men sånn... Ikke mange. Nei, det tror jeg veldig få har gjort. Jeg tror mange diskuterer den uten egentlig å ha gjort det. Men jeg mener at den ikke er bedre enn EØS-avtalen. Jeg mener at det vi i Norge har, det ser foreløpig ut som å være bedre. Jeg mener også at den prosessen som britene har gått gjennom for å melde seg ut av EU har vært vond og smertefull, og ikke riktig for Norge. Og i tillegg så mener jeg at vi, som Norge som har den EØS-avtalen, som har kjent oss godt i mange år, vi kan heller ikke tro at vi kommer til å få en bedre avtale enn det vi har fått og hatt de siste årene. Mm. Da tenker jeg at vi skal gå inn for avslutningskommentaren, og da får både Ola og Astrid 90 sekunder til å si det de har lyst til å si. Vi starter med Ola, vær så god. Tusen takk. Jeg tror ikke jeg kommer til å bruke 90 sekunder heller, men tusen takk for debatten. Det er veldig hyggelig å bli invitert, også med veldig spennende temaer å diskutere. Jeg tror de siste dagene har vist oss at verden akkurat nå er ganske urolig. Så for min del så er det viktigste er at Norge fører en forutsigbar utenrikspolitikk, hvor man tar de valgene som er riktige og bidrar til større internasjonalt samarbeid, hvor vi står sammen med våre allierte for å for eksempel sørge for at Kina får minst mulig innflytelse over også Europa, men også alle andre land. Jeg tror at koronakrisen har vist oss at vi trenger flere bein å stå på, at vi må ha en skattepolitikk som sørger for at det blir flere arbeidsplasser, og ikke minst flere lønnsomme arbeidsplasser også. Og så tror jeg holder meg til det, og sier tusen takk for meg, og takk for invitasjonen. Ja, kort kan ofte være godt det. Astrid, din siste 90 sekunder. Tusen takk for debatten. Også, jeg skal prøve å holde det kort, men jeg tror egentlig det viktigste de siste dagene har lært meg, det er det at å leve i et land med så lave forskjeller som mulig, det er et privilegie. Og en av de tingene som har bekymret meg aller mest, hvis vi skal snakke om den siste uka, det er nettopp det som har foregått i USA. Fordi at du skaper et rom når forskjellene øker, når du ikke lever i samme nabolag, når du ikke lever i samme virkelighet, når du går på forskjellige skoler, når tilliten er såpass splittet at du ikke kjenner deg igjen i hverandre, for å få politikere som Donald Trump, som skaper også et dem, og som videre går fra å bruke ord til at man oppfordrer til handling. Og det er heller ikke vi i vår del av hjørnet i verden helt fjern fra. Altså, ulikhetene i Norge har økt. Det er folk også i Norge som vil si at de ikke kjenner seg igjen i livene. Man lever i forskjellige byer, forskjellige bygder, eller med forskjellige inntekter. Og da mener jeg at den viktigste politiske oppgaven de neste årene, det er å holde forskjellene lav, for det er også det viktigste bolverket vi har mot ekstremisme, mot ord som splitter oss, mot handlinger som treffer oss. Så... med det så vil jeg si tusen takk for en god debatt. Ola, Astrid, tusen takk for at dere stilte opp så tidlig på morgenen i dag. Det er til valgår 2021. Det blir masse spennende debatter. I dag så har vi jo med vilje fokusert på politikken og de politiske løsningene. Det kommer til å komme masse mer debatter om hvem som skal samarbeide med hvem, og så videre. Så det er masse å se frem mot. Tusen takk til alle som følte oss på livesending digitalt. Takk også til lyttere av NRK P2 som har fulgt oss i programmet Debatt i P2. Da gjenstår det bare for meg, Erik Løkke, og ønsker alle sammen en riktig god dag.